velkommen så mye tilbake til Minas Habitat. Nå skal jeg starte på storrengjøringen av kjøkkenet, og det en ganske stor jobb, så det mulig at jeg deler opp den filmen her i to deler. I dag har jeg i hvert fall tenkt til å fokusere på det som det verste, synes jeg, og det alle de elektriske tingene. Mikro, stekeovn, kjøleskap, oppvaskmaskin og vifte. Så da det bare å få musikken på bånn guffe for å få opp motivasjonen litt grann her, og så setter vi i gang. Det aller beste jo å starte med en tom oppvaskmaskin og rene benker, så vi gjør det først, og så tenkte jeg også å ta tida på hvor lang tid det tar. Og tømme oppvaskmaskin, det har jeg gjort før, men jeg har lyst til å prøve nå igjen. Så da setter vi i gang, se hvor lang tid faktisk bruker på det. Det tok 2,5 minutter. De 2,5 minuttene kunne jeg veldig fort brukt til å sitte på Instagram eller bare scrolle helt meningsløst. Så 2 minutter ikke så veldig lang tid egentlig. Så pleier jeg også å vaske opp disse ziplock-posene mellom hver gang, sånn at jeg kan bruke de igjen og igjen. Først så tar jeg ut de filtrene her i vifta. De pleier jeg å slenge i oppvaskmaskinen sånn av og til, men nå var det en stund siden jeg hadde husket på å gjøre det. Jeg vet ikke helt hvordan det fra vifte til vifte, så det må du sjekke opp med den vifta du har, men mine kan i hvert fall slenge i oppvaskmaskinen, og det går fint. Her har vi rista til ommen, og den har jeg prøvd å gjøre ren opp til flere ganger. Jeg kan ikke huske om jeg noensinne har fått den så ren som det jeg kommer til å få den på slutten av denne videoen her. For jeg leste nemlig at man kunne bruke oppvaskmiddel i en balje eller i badekåret og varmt vann. Så legger du rista ned i det og lar det stå i noen timer, og kanskje også over natta hvis den skikkelig grisete. Så jeg hadde ikke verket badekar eller stor nok balje, så jeg må bytte på å ta en og en side om gangen. Mens den ligger til bløt, så starter jeg også på selve stekeovnen. Her det mye som fastbrent fra før vi flyttet inn her, så den ser kanskje ikke så ren ut som det den kommer til å bli, men altså, jeg vet at den ren i bunn og grunn helt til slutt her, så det får være greit. Men her også leste jeg at man kunne bruke oppvaskmiddel og helst da også soda. Soda hadde ikke jeg, så jeg tok bare oppvaskmiddel og vann. Det skal jo egentlig bli en sånn tjukk pasta på en måte, det greiene her. Min blanding derimot ble litt for rennende, så jeg dyppet en klut nedi her og også tørkepapir og la det utover i hele ovnen. Jeg har jo også testet det her med bakepulver, noe som sikkert funker veldig bra, men jeg synes det ble alt for mye gris, så det gidder jeg ikke å prøve igjen. Og jeg synes det gøy også å prøve litt nye metoder og se hva som kan funke. Da skal det her bare stå og godgjøre seg mens jeg går videre til neste ting. Og her blander jeg sammen en tredjedel av flaska her, eller en halv flaske med eddik, og fyller opp resten med vann. Jeg pleier ofte å bruke eddik når jeg vasker. Det fjerner jo fett veldig godt, og det et naturlig vaskemiddel i stedet for å bruke masse kjemikalier. Så jeg har blitt veldig glad i å bruke eddik, og den store flaska med eddik den kjøpte jeg på Europris. Så jeg fortsetter videre med å gjøre rent kjøleskapet. Det var faktisk ikke så veldig lenge siden jeg gjorde det, så det var bare noen små flekker her og der som skulle vaskes bort. Jeg får vaska opp de grønnsaksskuffene her og tømt de for løkskall, som veldig ofte samler seg i bånd her. Og så får jeg plassert all maten tilbake igjen i kjøleskapet, og da var det ferdig. Da
Da går jeg tilbake igjen til stekeovnen og ser hvordan det her går så langt. Det jo noe som følger med på papiret her, men ja, det hadde kanskje ikke den super effekten som jeg ønsket. Men jeg vet jo også at det her brent fast, og jeg har prøvd alt mulig for å få vekk det greiene her. Jeg kunne også kjøpt en skrape og fått skrapet det vekk, men så langt tenkte jeg ikke den gangen her, så det må jeg få gjort senere. Jeg hadde jo sikkert også fått mye mer virkning ut av den blandingen her hvis jeg også hadde soda. Men helt til slutt her så tørker jeg over med eddik og vann. Og sånn ble ovnen seende ut helt til slutt. Det ble i så fall det beste jeg fikk ut av det akkurat nå. Så over til rista, og her kan vi jo se at vannet har blitt ganske grisete, så det har definitivt skjedd ting oppi her. Jeg går over med en skuresvamp og får gnikka vekk alle flekker, og det går faktisk utrolig lett av, nå som det har ligget bløt i lang tid. Så det her en metode som jeg virkelig skal fortsette med, den funket superbra. Og så har vi mikron, den jo for så vidt ikke så veldig grisete akkurat, men her også det forskjellige triks man kan bruke, utifra hvor skitten mikron din Du kan enten bruke sitron og vann, du kan bare bruke vann, eller du kan bruke en blanding av eddik og vann, og sette en skål med det inn i mikron. Kjøre det på et par minutter, og så tørke av mikron, fordi da alt løst opp, og det veldig enkelt å få tørka vekk alt av smuss og skitt som har bygd seg opp inni der. Jeg vasker også opp det fatet og den ringen som går rundt, og setter den også på plass igjen. Og da var mikroen fin og blank igjen. Og da går jeg videre til vifta og får vaska den hette her. Den blir jo fort veldig sånn oljete og grisete. Og når det da igjen legger seg støv oppå der igjen, så blir det en herlig blanding som sitter godt. Så her pleier jeg å være flink til å vaske ofte, så ikke det bygger seg så veldig opp. Jeg tar vekk det dekselet under lyset, og her ligger det mye snusk. Så det var godt å få tømt den. Og så får jeg vaska så godt jeg klarer opp i hele vifta før jeg setter på plass de nyvaska filtrene. Så går vi over til vaskemaskinen, og det jo oppå her som vi klasser aller mest, så her skal vi få vaska, og også langs sidene. For som dere ser så har ikke det blitt gjort på en god stund. Og jeg har også tenkt å vaske inni selve oppvaskemaskinen, vet ikke helt om det nødvendig, men jeg tar i hvert fall ut korvene, og tar også ut filtrene. Det har heller ikke blitt gjort på ganske lang tid. Så her har jeg to filter som jeg legger til bløt i varmt vann, litt eddik og salo. Og så går jeg over resten av oppvaskemaskinen med eddik. Her fant jeg også enda en løs del som jeg burde tatt ut og legge i bløt, så jeg får også fjerne den og vaske opp alt sammen. Da var alt rent og pent igjen, og jeg setter alle filtrene på plass før jeg kjører hele oppvaskemaskinen tom med kun eddik for å gi den en liten rens. Eddik kan virkelig bli brukt til så mangt. Og så får jeg vaska på toppen her, og så er vi ferdig med oppvaskemaskinen. Så har jeg lagt den andre siden av rista til bløt, og får også skrubba over den og gjort den fullstendig ren. Og altså for et resultat det ble av å legge de her i bløt i oppvaskmiddel. Det funket som bare rakkeren, så det noe jeg virkelig kan anbefale videre. Så nå skal jeg få kjøpt meg en stor balje, sånn at jeg kan prøve det samme på alle stekebretta mine. Så det var egentlig alt for den lille vaskevideoen her.
Jeg håper du likte den, og hvis du har noen flere tips til ting som kan gjøres, eller noen kjæringråd til hvordan man kan rengjøre ting, så skriv det gjerne under i kommentarfeltet. Da håper jeg vi sees i min neste film. Ha det så lenge!